Bob gir hver dag en mulighet for nye opplevelser. Muligheten til å finne ny frihet. Oppdagelsen av en enestående drøm eller en følelse av sunnhet. Med de siste innovative funksjonene kan Bob barnevogner hjelpe deg med å finne det du leter etter. Og sammen kan du og barnet ditt utforske hverdagsmuligheter. Revolusjonsstroller har svingbart forhjul som gir deg overlegen manøvreringsevne. Når terrenget blir vanskelig, kan det også låses forover. Du vrir ganske enkelt på sportjusteringsknotten for å trille rett fremover. Med tilbehørsadaptere kan du raskt og enkelt installere adapter for bilstol eller feste spisebrettet. Det toppmoderne justerbare fjæringssystemet gir barnet ditt en usedvanlig behagelig tur. Interiøret er ekstra polstret for barnets komfort. Velg mellom slitesterke slagfaste polymerhjul eller lette aluminiumshjul. Det polstrede håndtaket gir deg et komfortabelt grep på lange turer. En håndbrems er tilgjengelig på modellene Sport Utility Stroller og Ironman for ytterligere stoppehjelp. Et trykk med foten aktiverer parkeringsbremsen som sikrer vognen i stoppet posisjon. Den fleksible kalesjen har et stort vindu slik at du kan holde øye med barnet ditt. Fempunkts polstret sikkerhetssele og liggesete gir barnet ditt komfortabel sikkerhet. Tilstrekkelig lagringsplass, inkludert handlekurven, gir mye plass til alt du trenger for en dag ute sammen med barnet ditt. Bob Strollers har sterke lettvekstrammer med enkel totrinns sammenleggbarhet for enkel transport og lagring. Uansett hvor livet tar deg, finnes det en Bob Stroller som tar deg dit.